Ja, nå vi jo da her hos Øyvind Mikkelsen. Han skal få noen tips om kjøring. Dette blir spennende. Veldig spennende, for jeg har jo klart å melde oss på konkurranse, Märtha. Hæ? Ja, du visste ikke. Vi skal ut og kjøre konkurranse. Og da må vi lære oss å kjøre dressur, presisjon og maraton. Og du må kjøre, og jeg må stå bak. Det er for sent å snu. Men når er dette da? Da 16. og 17. oktober. Men det er jo ikke lenge, liksom. Nei, det var det jeg fant ut da. Da det bra vi får noen tips i dag da. Ja, det håper jeg. Jeg håper Øyvind kan lære oss noen skikkelig sånn shortcuts her nå. For hvordan vinne kjørekonkurranse på få uker. På kun få uker? Ja. Da det bra vi går til den beste. Du, Bitt, vi har akkurat tatt serien om Bitt. Hva tenker du i forhold til Bitt og kjøring? Jeg kjører alt på stang. På stang så får jeg en virkning nedover. I stedet for med trenser der alt blir dratt opp imot tennene. Spesielt i kjøringer der de ofte er der fremme hester. Tenk en fjording, den er kort i halsen, får den til å runde seg. Du ser mye forskjellige metoder på rytter og kusker for å få de hester igjennom. Men jeg ønsker en ærlig kontakt, at bittet ligger bra på hesten. Og da er stanger, da har jeg fått vært løsninger for meg. Jeg har prøvd meg på trinser, men det er ingen høyde. Så hva er neste nå? Nå skal vi ta på... Hva har du sålet på? Særdattøy. Særdattøy? Særdattøy. Det er tøft. Så veldig store greier. Hva kalt du det? En salett. En salett. Og baksele. Med et halestær på. Det festes ikke noe sklir fremover. Så har bakselen noe å henge i. Den bremser. Ok. Og saletten, den har vi draget i. Fester med draget i. Dette er saletten? Ja. Så fester jeg draget i de. Ja. Så egentlig eneste funksjonen til denne, det er bare styrende på vogna. Svingen på vogna. Så liksom en sal, en godt tilpasset sal, den ligger på ryggen til hesten. Du har ikke behov for å stramme hjorten så hardt til hesten. Oi. Og litt sånn tenker jeg i kjøring også, det er mange som strammer de alt for hardt, og så får du typ hjortspreng på hesten. Ja. Jeg strammer de sånn at jeg har en liten hånd under, så litt plass til å både puste, for det at den skal ikke sitte hardt. Og der har vi et anatomisk bryste, som er utformet for å gi mest mulig plass til halsen hans og bokfriheten. Så han får mest mulig sjanse til å bevege seg fritt. Ja. Det blir som en dårlig tilpasset sal som ligger og trykker på bokplater. Den vil også hemme bevegelsen på hesten. Ja. Blir påsælingen kontrollert før start? Ikke før dressuren. Nei. Før maraton så er det folk som kontrollerer og sjekker. Ja. At det er sikkerhetsmessig at det ikke er noe som at det tåler belastningen med å kjøre maraton. Hvis du kjører bort i en telefonstolpe som er i et eller annet hinder, ja, sånn. så får du store belastninger. Havner jeg her bak på tak, så har jeg alltid kan fylle et endes på tømmen. Det er sånn gammelt fra når jeg drev med utstillinger og sånt. Og alltid tømmen med seg. Hvorfor kjører du med harde hjul? Fordi det er påbudt i de vanskelige klasser. Hva er det? Sitter litt bedre i underlag på gress. Ja. Men det er ikke noe komfort i det. Det sitter bedre enn knastedekk som det er. Ja. Hva skjer med dette når du punkterer i en konkurranse? Er det kjedelig? Man har punkteringsfri dekk. Det kan man, men da blir det en annen kostnad. Ja, det blir det. Men det er skive brems, da. Ja. Sånn der. Og på alle fire hjula. Ja. Han ut av håndbrekksvingen, kan du si. Brekksledden, da. Nei. Jeg tror ikke det er så enkelt. Vi får nok
firehjulsgrens hvis det er det om å gjøre når du har sterkt nok hest, så reiser vogna på alle fire. Men hvor er du bremser den da? Det er to pedaler. En fram og en bak. Det er sånn at du husker det. Det er fort gjort å tråkke feil. Jeg har gjort det en gang da man løfter vogna for sånn. Ja, det er, i konkurranse da. Det er sånn nybegynnerfeil på sykkel, at du må lære hva som er frambegynnelse bak. Ja, men jeg bare havner med feil med foten. Og så ja. Tråkket og skjøpt. Men det er ikke så store pedaler da, så kan du tråkke begge også, eller? Ja. Så finvogna mi, den har jeg bremst på alle fire, men jeg har bare en pedal for å slippe den feilen. Vanskelig å komme opp, eller, Martha? Ja, nei, altså, jeg har bukkebein på... Ja. Der. Du har hatt en trakt til deg. Det er bra hvis vi gikk på voltige. Det er glad vi ikke gikk på. Men da, nå sitter den fast allerede. Dette er en dårlig start, kjente jeg. Sånn. Så er det fint hvis du tar en bukkebein, og så legger du litt sånn at du sitter litt på den, i tilfelle du... Samme som i trav, altså. Ja. Yes. Jeg føler meg veldig komfortabel. Er det sånn mellom de, eller skal du ha det på utsiden her? Det er fritt fram. Det er, ja. Det er ingen bedømning på hvordan du holder det, egentlig. Nei, så det er sånn? Som, ja. Men det er mange som kjører med ridetrapp. Helt vanlig og helt nytt. Du må jo kjøre sånn som dere. Det er du som styrer. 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 Du? Øyvind er kanskje ikke helt fornøyd med farten. Eller galoppen. Men nå begynner det å gå fort her. Sa ikke han venstre? Hva du gjør? Det må jo være en av oss som vet hva vi gjør. Jo, men så lenge så du er på innsiden i svingen når du liksom kommer i maraton. I maraton? Ja. Ja, for det er der det. Jeg skal være på oss på at du ikke velver. Vi skal ikke være i maraton. Så sitter jo han bare pent pyntlig her bak. Men skal vi gjøre alle tre grenene? Ja, ja, ja. Det er jo det som er konkurransen. Du har kjørt maraton nå når du har fritt den rundt inn i det. Det er dressur, presisjon og kjøring. Var det lett? Nei, det er ikke det. Men jeg håper vi ikke hvordan vi skal klare dette på tre uker. Jeg ser bekymring. Det er veldig gøy, altså. Ja. Men, det er jo gøy, det er ikke så farlig. Det er et pressurprogram, det er skritt og tak. Ja, og galopp. Nei. Og dere galopp. Det er kun FI-en, altså internasjonalen. Åja, og det skal vi ikke på. Nei. Ikke denne gang. Vi begynner på topp, mener du? Men hvis du legger en galopp, så får du fire, tror jeg, da. Men. Eller ja. Lavere. Kommer. Nei, dette blir gøy til henne. Dette blir gøy. Ja. Du, tusen takk for veldig bra tips. Og spesielt det med å se frem. Ja. Da løsnet det. Da løsnet det, ja. Ja, da skjønte jeg hvor jeg skulle, eller hva jeg skulle gjøre. Ja. Liksom. Er det omhopping her også? Er det omkjøring? Nei, jeg må se hvor jeg gjør omhopping. Ikke sant? Hvor tidlig ja, sånn, jeg må se ja. Hinderen. Ja, sånn, ja. Ja, okay. Da hjelper det meg nå i kjøring.
derfor er det viktig å gjøre forskjellige typer grener. Ja. For å låne fra den ene til den andre ser man nå i dag altså at det er veldig lurt. Stor sammenheng mellom alt. Ja, men det ja. Er vi klare for konkurranse nå, mener du, Øyvind? Nei, vi må øve, ja. Vi må øve med den hesten vi skal ha. Ja. Og vi må øve gjennom program. Okay. I dressur. Det tror jeg ganske. Å ja, vi må kjøre et program, ja. Ja, vi må kjøre et program. Det er ikke kjegler i dressuren? Nei. Det vet vi jo ikke hvordan det blir satt opp. Det er som en sprangbane, ikke sant? Da kommer du, så må du gå banen. Så må du få eksperthjelp. Det er meg. Du er ikke på det stedet vi skal være på. Men jeg er eksperten, tenker jeg. Nei, det er du ikke. Altså nå har de byttet plass, så da skal vi se Øyvind fungere som kusk, eller hva det heter. Og så er det da Märtha som får prøve seg bakpå. Dette er veldig gøy, da. Bra jobba, Märtha! Ja, det er fantastisk! Åh, det er veldig gøy! Sånn skal det kjøres! Sånn skal det kjøres! Det er kanskje litt annen kvalitet enn jeg gjorde i sted, men det var nære da. Men Øyvind, hvordan synes du Märtha var som elev? Kjempeflink. Hun bare fikk løftet blikket, så var det på plass. Så var alt i orden. Ja, men klart hun... Det var ikke mer enn det. Hun var redd for å slippe hesten ut av syne, liksom. Ja. Vi har noen økter igjen å øve oss på. Har vi? Først må vi finne oss en hest. Jep. Og så må vi finne en plass... Du har ikke funnet det, nei, du har bare meldt oss på. Ja. Ja. Vi begynner der. Vi begynner der, ja. For da har vi ikke noe mulighet til å snu. Nei. Men tusen takk. Dette var kjempegøy. Det var og veldig fint å få innføring i det vi nå skal kaste oss ut i. Kjøring. Tusen takk. Ja, du vet ikke. Det er... Ah, sorry. Nå er jeg på. Jeg vil ta det på nytt, for jeg trodde vi var ferdige når du sa gjette. Ok, greit. Du skal bare sitte pent og være... Nei, sitte stille og være pent. Altså, jeg håper jeg klarer ingen av delene, så det...